and light, a certain kind of light that never shone on me. I want my life to be lived with you, lived with you. There's a way, everybody say, to do each and every little thing. But what does it bring if I ain't got you? If I ain't got you, baby, you don't know. Again, and I know my frame of mind. Oh, you ain't gotta be so blind, and I'm blind, yeah, I'm blind. Well, I'm a man, can't you see what I am? And I live and breathe for you. If I ain't got you, if I ain't got you, baby, you don't know what it's like. Ooh, yeah, you don't know what it's like. To love somebody, to love somebody the way I love you. Hvem er du? Jeg heter Kjetil André Johansen. Hei, Kjetil André Johansen. Du, jeg må si at det var en veldig bra trend. Tusen hjertelig takk. Så jeg må si. Det er ikke sånn kjempemye å ta deg på. Vokalen din er åpenbart der. Du viser oss veldig godt hva du kan. Helt på slutten der. Med en gang du kutta toppen og bare, ok, nå var du der selv. Det synes jeg var, der var jeg nærmest på å trykke. Hvis jeg skal si noe til deg som er mentorprat, så vil du finne mer av din naturlige klang i stemmen din hvis du ikke presser. Når du presser, så blir bare soundet flatere, og det gjør du en del nå. Veldig bra likevel, absolutt. Takk. Hvordan var det å stå der og synge? Helt fantastisk. Jo, men jeg ser det, grunnen til å spørre, for jeg ser det på deg. Du har kommet hit, men ikke lenger, men du er likevel så glad. Og det gjør veldig godt og vondt samtidig, fordi det viser at du har et ekte musikkhjerte, da. Altså, det her er som mitt andre hjem, så vet du hva? Jeg gir meg ikke, bare fordi det er ikke takt. Nei, det må du ikke gjøre. Nei, det må du ikke gjøre. Nei, men masse lykke til videre. Ja, lykke til. Tusen hjertelig. Jeg må gi deg en klemme. Bra jobba.